tema I dag den private rettshåndhevelsens opphør I norsk middelalder. Vi skal ta for oss utviklingen fra etterhevn til offentlig straff, som da gjort på bakgrunn av et patrilineært ettersamfunn. Vi skal kikke på den private rettshåndhevelsen som består av 1. Blodevnen, 2. Trendebøttsystemet. Så skal vi kikke litt på det nye etterbegrepet, og til slutt problemstillingen, hvorfor opphørte privat rettshåndhevelse I Norge? Blodhevnen avvikles etappevis gjennom den kristne morallæren og lovgivningen. Kirka endret da individets holdninger og tilknytninger til kollektive enheter og ordninger, og etablerer universelle normer som løser individet fra ættens autoritet. Første etappen blir da den kristne morallæren. Med tusener av angrepsvåpen gikk den kristne morallæren, ja hele den kristne ideologien, til et dødelig angrep på selv de organiske vevene til ætteinstitusjonen, og smuldret den opp langsomt men sikkert. Kristningen av den norske folket har utvilsomt vært den mektigste faktoren til å bryte ned ætteinnstillingen, og dermed også ætthevn institusjonen, og til å fremme utviklingen fra ætthevn til offentlig straff. Andre etappen blir lovgivning. Erkebiskop Øystein skjønner etter hvert at morallæren var ikke nok. Han måtte prøve å påvirke kongen slik at han tok det med I lovverket. Og I Gulatingsloven kapittel 32 blir det gjort. Og det kirkens menn som får dette til. Og Arne O. Johnsen, han så sikker på at nå det faktisk rammet en pel I ætthevninstitusjonen. Kirkens arbeid blir etter hvert kronet med seier, og sluttpunktet blir satt med Håkon Håkonsens lov av 1260 og Magnus Lagabøttes lov av 1274. Jens Arup Seip rettet et voldsomt angrep på Jonsens fremstilling av kirkens rolle, og han mener at han alt for ensidig har et fokus på kirken, både den norske og den europeiske. Han overser nemlig de utviklingsmuligheter som på forhånd finnes I samfunnet. Og han glemmer jo det at kirka går inn I et gjensidig forhold til andre aktører, og blir part I en ny sammenheng der den virker og påvirkes. Og ikke nok med det, utlegden og boten til kongen, griper jo inn I det private oppgjøret før kristentid. Og kongen som lovens og rettens vokter jo en førkristen forestilling. Den indre pasifiseringen dessforuten et av kongedømmets økonomiske fundamenter. Bruken av kapittel 32 tilfeldig, feilaktig og avslører manglende førstehåndskjennskap. Det det hele tatt forbløffende at man har så sterk tro på at det som skrevet til loven også førte til praksis. Seip aksepterer ikke ved at denne loven har blitt en pel I ætthevninstitusjonen. Her ikke gitt noen alminnelig forbud, hverken mot hevn eller ætthevn. Drap ikke utbyttemål, men brudd på frivillig inngått forlik I drapsak det. Det med andre ord et brudd på rettsordningen det reageres mot. I de 900 år, eller I alle fall til henne mot slutten av dette seklet, då Norge ennå I meget på storfamilietrinne I samfunnsutviklingen. Etten av de institusjoner som knyttet seg til den, kultus, blodhevn, giftemål, etc., utgjorde noe fundamentalt I samfunnslivet på den tid. At det var et patrilineært ættesamfunn på denne tida, det var en underforstått selvfølgelighet for både Jonsen og Seip. Menneskets verne, retts- og religiøse behov ble tatt vare på av en patrilineær ættesamfunn. Og med patrilineær så mener han jo fra far til sønn, til sønn til sønn.
Man la til grunn en evolusjonistisk overgang, der man så at overgangen fra ettersamfunn til statlig rettshåndhevelse var positiv. Og det gjorde man fordi at man så på det gamle samfunnet som primitivt. I sagaene er det ikke sjeldent at man innleder med etterramser. Folk tenkte etter på 1100-tallet. Ætten opptrådte i den grad som en enhet at den enkelte person hverken var et politisk, strafferettslig eller privatrettslig subjekt. Frendebøtesystemet kom det etter et drap til forlik om at det skulle betales bøter for den drepte, skulle ikke drapsmannen være alene om å betale boten. De gamle lovene har faste regler om hvor meget drapsmanns frender skulle betale, og boten skulle ikke alene tilfalle den dreptes livsarvinger, men fordeles likt mellom den dreptes frender etter fast opptrukne og meget detaljerte regler. Det patrilineære ettersamfunnet kommer opp til revurdering. Og det er to grupper av historikere, kritikerne og mellomstandpunkt. Og vi starter med kritikerne. Midtpunktet innen ætten var ikke den eldste som da de andre stammer fra, og som de da sto i et bestemt forhold til. Uten midtpunktet var hvert individ. Fra ham rekna han så de ulike slektskapsgradene oppover, nedover og åt siden. Hver og en tilhørte for øvrig når man rekna oppover, to ætter, faderætta og moderætta. Og når ætta utvida seg gjennom nye grener, giftermål, ble det ikke mulig å holde sammen alle dem som hadde samme ursprung. Gradene ble for mange, og forholdene mellom de fjerne lederne ble for lause. Kritikerne fant ut at samfunnet var bilateralt. Det var ingen forskjell mellom slektinger på farens og morens side. Hvis vi kikket i Gulatingsloven, så var slektinger på mors og fars side stokka hulter til bulter med like rettigheter. Bare nære slektinger som hadde betalt og tar imot penger, for drap ble funnet. Aldri fordeles bøtene etter de spesifiserte reglene. Og ikke nok med det, ingenting i lovteksten eller sagalitteraturen antyder et unilateralt slektskapssystem. Alt tyder på et bilateralt system der slektskap på mors- og farsiden likestilles. I stedet for et ettersamfunn så ser de for seg et samfunn basert på kjernefamilien. Der slektsolidaritet i etterfeider ikke rakk lenger enn nær familie og deres ektefeller. Menneskelig samhold utenfor kjernefamilien var usikkert og tilfeldig, og kunne ikke regne med fjerne slektingers støtte. Kan frendebøtereglene være skrivebordsregler? Som David Gaunt sier det, i mitt tykke er Gragas detaljerede regler et forsøk av et anonymt islandsk geni at løse de brinnende samfunnsproblemene i hans tid. Fordi både statsmakten og ætten var svak, var individets eneste sikkerhet å finne i personlige allianser med individer som var mektigere enn dem selv. Denne tilknytningsformen, som vi forbinder med det feudale samfunnet, var også en viktig del av det nordiske samfunnet. Det beste eksempelet på dette finnes på Island, der samfunnet er basert på bondene mellom tingmann og godi, og ikke på ettersamfunnet. At døme av de islandske og norske sagorna indeles det skandinaviske samhället på 1100- og 1200-talet i store, mektige personer og små og betydelige personer. Kersko-kongen var interessert i å styrke den for å minske den makten aristokratiet fikk ved inngåelser av allianser med bøndene. Dette utvidede slektsansvaret kunne skape lokal fred ved at det var flere som presset hissige frender, og denne slektskontrollen underminerte de lokale stormennenes posisjon.
Deres makt var nemlig bygget på at bøndene var avhengige av allianser med dem i urolige tider. Kritikerne mente at det opphørte fordi mektige ætter i vikingtiden var spredt over så store deler at muligheten for effektiv solidaritet ikke var til stede. Og landskapsloven antydde en gradvis svekkelse av slektansvaret, og dette kom trolig som resultat av at lovene var i samsvar med praksis i bondesamfunnet. Dette bevises ved at diplomer fra den følgende tiden viser at reglene virkelig ble fulgt. Sannheten om ættesamfunnet og graden av ættesolidaritet i det gammelnorske samfunnet må ligge et sted mellom den gamle tradisjonelle oppfatningen og kritikerne. I studien av heimskringla, men også i Morkinskinna og Fagerskinna, finnes det eksempler på slektssolidaritet langt utover den nærmeste familien. Dette motbeviser kritikernes påstand om at det ikke finnes eksempler på at kusiner eller fjernere slektninger enten tar hevn for et drap eller betaler bøter for et drap. Ættene var en viktig samfunnsmakt i samspill med andre makter, og rester av solidariteten eksisterte i Norge på 1300-1400-tallet. Fordi diplomer viser at fettere og tremenninger både på fars og mors side stilte opp når noen av deres slektninger kom i konflikt. Det er mer korrekt å snakke om et samfunn basert på personlige forbindelser generelt. Blant disse bånd er etterfellesskapet, men også naboskap, personlig vennskap eller underkastelse. Slike forbindelser etableres ved hjelp av beskyttelse, tjeneste og generositet. For Norges vedkommende er det gitt gode argumenter for en tidlig utvikling i retning av små familieenheter. Da er solidariteten i form av hevn og krav på bot ikke gjelder stort lenger enn mellom foreldre og barn og søsken og deres ektefeller. Forholdene på Island viser at ætten er viktigere enn andre faktorer i samfunnet. Praktisk slektskap i blod, giftermål og fiksjon er hovedbasen for grupperekruttering. Folk så mot slekt og samhørige når de trengte hjelp og støtte i livet. De hevna hverandre, de inviterte hverandre til bryllup og begravelse, ga hverandre gaver, kausjonerte, leide inn sine fattige søskenbarn som tjenere. Slektskapstermene hadde praktisk anvendelse. Båndene mellom godi og tingmann inneholdt ikke den ukrenkelighet som var assosiert med det føydale vasallforholdet i middelalderens England og på kontinentet. En tingmann hadde ingen hellig plikt til å hevne sin falne høvding. Bonden overførte sin lojalitet fra en høvding til en annen, bare ved å annonsere det på tinget. Kritikeren snakket om «the corporate aspect of the kindred», og mente at fordi etter ikke alltid handlet sammen som en stor blokk i samsvar med disse reglene, så var det ikke noe mening i at etter kunne være et fundamentalt prinsipp for grupperekruttering. Dette er jo helt feil, og noe som alle som har vokst opp i et familie vet. Etta var ikke bare en kilde til støtte, et sikkerhetsnett for individet. Det betydde mer. Mesteparten av sosial oppførsel var ikke bare upassende, men var rett og slett ufattelig uten konstitusjon og aktiv hjelp fra ens slekt. Å spørre om tjenester eller selv gjøre noen tjenester på basis av etterfellesskap var ikke small change. Det var det som fikk Islands sosiale verden til å fungere. Kirka, kongen eller folket. Hvilke argumenter og motargumenter er gitt for de ulike standpunktene? Var overgangen et resultat av press utenfra? Indre utviklingstrekk i samfunnet? Eller en kombinasjon? Og ser forskerne positivt eller negativt på overgangen? Jonsen argumenterer for at kirka, med sin eksterne påvirkning på folket gjennom moralæren og på kongens rettsapparat, har æren for at blodhevnen ble avskaffet til fordel for offentlig rett. Det var, på tross av motstand, et ureflektert behov for offentlig rettshåndhevelse blant folket, og han ser klart positivt på innføringen av offentlig rett. Kirken hadde i 1260 i ca. 250 år, med sin forkynnelse av den kristne moral og ved sitt eksempel, undergravd etterhavnen, pasifisert folket og støttet fremveksten av et velordnet samfunn
styrt av en ektefødt konge. Derfor Jonsen innlysende at kirken må gis æren for Håkon Håkonsens lov av 1260 og Magnus Lagabøtes lov av 1274. Seip avviser at kirken kan tildeles hovedæren for blodhevnens fall, rett og slett fordi det ikke finnes dekning. Men man kan bare anta at kirken har hatt en viss innvirkning. Historikere med et mellomstandpunkt kommenterer dette med at man som Jonsen skulle tro at kristendommen hadde en effekt. Men vær obs, kirken så sterkt andre steder uten at det svekket ettermoral. Hvis vi bruker Island som eksempel, er det tydelig at det å slutte fred ikke var noe med til å lære kristendommen. Den omfattende litteraturen om strid og konfliktløsning har vist at alle kulturer utvikler midler for å løse strid. Likevel er det nærliggende å tro at kristendommen ikke har vært helt uten effekt. Kristendommens innfølelse på Island skapte en klasse mennesker som om yrket skulle tale fredens sak, og således besørget de første steg mot institusjonalisering av et fredsansvar. Fredsforkjemperne gjorde bruk av retoriske fyndord, kirkelig litteratur og trusler om bann i sitt arbeide. Kristendommen hjalp til med å forbedre argumentsamlingen for det å vise overbærenhet og til og med tilgivelse, i motsetning til det å konkurrerende krav om heroisk ære. Den kunne nå gi tilgivelse med mindre tap av ære enn før. Likevel går Jonsen alt for langt når han hevder at kirken var hovedansvarlig for overgangen. Og Jonsen blir dermed stående alene med sitt standpunkt. Kongen og folket. Mange av både kritikerne og mellomstandpunkterne er enige om at den eksterne faktoren er det norske kongedømmet. I de gamle lovene finnes det en rekke kapitler som omtaler fengsling av menn som har forårsaket drap eller sårskader. Siterer man disse lovene i kronologisk rekkefølge, ser man en tydelig utvikling. I Gulatingsboken, drapsmannen har flykta, men hvis han blir grepet på flykten, da fredes han til tinget blir satt, og fra da til døden. Den dødes frender kan holde ham fanget hvis de vil, de skal holde ham til tinget, eller føre ham til kongens årmann. Nå skal bondens årmann eller endmann skaffe bøndel. I Frostatingsloven, man skal binde den mann og føre til årmannen, men den dødes frender kan holde ham hvis de vil. I Bjørkeretten, og den såredes frender skal holde ham til såret grodd, og holde ham i kongens hus eller jalkarens. I Magnus Lagabøtes islandske lovbok Jarnsida, man skal binde den mann og føre til sysselmannen. Man kan se tegn på en mer offensiv linje fra kongemaktens side, som vitner om et ønske om å avskaffe blodhevnen i norsk landfredslovgivning fra andre halvdel av 1100-tallet til det fullstendige forbudet i landsloven. Man ville ramme gjerningsmannen med en bot som var stor nok til å virke avskrekkende, men ikke større enn at det gikk an å få til et oppgjør. Man sikret seg at boten gikk direkte til kongen, og at drapsmannen ble avhengig av kongens nåde. Det var viktig at offerets frender fikk så vidt stor erstatning at det reduserte muligheten for hevndrap. Til slutt sørget man for ekstra rettsbeskyttelse for en drapsmann som hadde fått forlik, slik at han var bedre beskyttet enn en vanlig mann. Utbyggingen av den kongelige rettshåndhevelsen var en del av den statlige konsolideringen. Den største økningen i kongens rettshåndhevelse må legges i tiden etter borgerkrigen, da blodhevnen minket som resultat av bøndenes oppmerksomhet, ble dirigert fra indre sidigheter mot ytre fiender gjennom kriger mot landene i vest. Det fantes et sterkere funksjonelt forhold mellom kong og bønder i Norge enn ellers i Norden. Kongen trengte bøndernes krigstjeneste i leidangen, og kongen hadde behov for kongens rettshåndhevelse. Dessuten var det klare grenser for hva kongen kunne påtvinge bøndene når de var militært aktive. Aristokratiet i Norge ble knyttet til konge og kirke. Aristokratiet hadde derfor ingen interesse av å kjempe for å beholde privat rettshåndhevelse. Blodhevn ble nå uvanlig, men at frender helt fram til 1500-tallet føltes som en plikt å hjelpe hverandre i konflikter, er det ingen tvil om. Forbud mot hevn på uskyldige medlemmer i 1260 og forbud mot frendebøter i landsloven ville ikke vært nødvendig hvis dette aldri hadde eksistert i praksis, og antyder dermed
at det tok lang tid før ettersolidariteten forsvant helt til fordel for offentlig rettshåndhevelse. Det er trolig at kongedømmets rettshåndhevelse imøtekom et erkjent behov hos vanlige bønder. Derfor trengte ikke rettshåndhevelsen å være et resultat av kongelig maktbruk. At denne gradvise endringen i rettshåndhevelsen skulle være maktbruk fra kongens side, motbevises i kildene, der straff er lagt på kongens ombudsmann dersom han ikke vil ta imot forbryteren, og ikke på bønderen som ikke vil gi en frase. Den eneste rimelige forklaringen er at det behov som ligger til grunn for den rettsutvikling er bøndens trang til at noen tar voldsmann i forvaring inntil dom kan felles. Hvis det var slik at bøndene var helt uten interesse i offentlig rettssystem, forutsetter det at kongen måtte ty til rå maktbruk mot bondesamfunnet, noe som er lite trolig i Norge. Siste halvdel av 1200-tallet og 1300-tallet foregikk det en konsolidering av den offisielle og uoffisielle makten. I 1220-årene hadde mesteparten av godord på Island kommet til hendene på 5 eller 6 familier. Balansen mellom ættene forsvant. Feider mellom mektige ætter begynte å ligne på krig, der hovedbyrden ikke lenger ble båret av de involverte, men av folket som levde i territoriet. En stor del av befolkningen hadde ikke noen interesse å holde på islandsk selvstendighet. Hvis kongen av Norge lovet fred, så var det mer håp i det. I Norge ble også balansen mellom ættene, som var en forutsetning for at rettssystemet skulle fungere for alle, forrykket ved maktkonsentrasjon hos en høvdingklasse som fjernet seg fra folket. Maktkonsentrasjon ser ut til å svekke ættesolidariteten både på Island og i Norge. Det er nok bevis til å fastslå at aktørene selv i mange tilfeller var fornøyd med å få en mulighet til å bilegge feiden. Selv om æren ofte krevde at man ikke virket for ivrig til å få i stand en avtale. Man måtte la sine innrømmelser se ut som en gave til en innflytelsesrik tredje person, som man ikke ønsket å strides med. Og av hensynet til samfunnsordenen, som man lot gå foran hensynet til seg selv. Det var viktig å unngå at innrømmelsen ble tolket som grådighet eller feighet. En person som hadde for vane å inngå avtaler om kompensasjon, ble unngåelig ansett for å ha utilbørlige motivasjoner. Du må unngå å gi andre et bilde av at du var villig til å bære slekta i pungen, profitere på dine tap. Å gjøre innrømmelser og samtidig opprettholde æren var en kunst. Det er viktig å ha i bakhodet at en feide var en skremmende og risikabelt foretagende, både for offer og hevner. Oppgavens vanskeligheter, sammen med dårlig skjult uvilje på hevnerens side til å ta fatt på en tunge plikt, er faktisk tema i mange sagaer. Dermed kan vi konkludere med at blodhevnen trolig forsvant som et resultat av et samspill mellom konge og bønder. Overgangen kan forklares med mekanismer i det gamle samfunnet, som maktkonsentrasjon og folks generelle uvilje mot blodhevn. Dette førte til at bøndene hadde interesse av at kongen tok over rettshåndhevelsen under den forutsetning at man kunne komme fra det med æren i behold.